Hva er forskjellen i skoleprestasjoner mellom barn fra rike og fattige familier? Nasjonale prøver, karakterer og elevenes familiebakgrunn gir oss svaret. Gapet er stort, og forskjellen den øker over tid. Innen elevene går ut av ungdomsskolen, tilsvarer forskjellen omtrent 2,5 års skolegang. Neste skritt er å finne ut hva vi kan gjøre med problemet.